Ja, fin. Oi, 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 oi. Gutter, hallo. Olli, kom. Oi, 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 oi. Åh. Så flink dere er da. Mm. Toksi, skal vi gå og legge i dag? Hæ? Ja, det tror jeg. Synes dere ser litt roligere ut enn dere bruker. Ja, dere er to som allerede har sovnet. Ja, det tror jeg. Se på her. En. To. Ok, her er det. Her begynner det faktisk å bli nok. Skal vi se om du legger deg på rekkerten? Er dere sulten? Kan dere ha litt mat? Hva som hjelper med oppvaskmaskinen med? Er dere sulten? Skal vi gå og lage mat? Ja, hvis alle setter seg på det her, så kan dere få mat. Jo, særlig. Kan vi gå og finne, Olli? Kanskje jeg får på meg noe annet enn nattbukser? Gutter. Hei. Hei. Skal vi lage mat? Hva sier du? Ja, skal vi lage litt mat?